God kommunikasjon mellom de ulike behandlerne er nødvendig for å gi god oppfølging av pasienter med komplekse lidelser. I et pågående prosjekt utvikler forskere fra Nasjonalt senter for e-helseforskning og NTNU en modell som baserer seg på regelmessige videomøter for å gi bedre oppfølging av en sårbar pasientgruppe, og samtidig gjøre hverdagen enklere for både hjemmetjenesten og fastlegene. I dag skjer som regel kommunikasjon ved hjelp av korte, skriftlige dialogmeldinger, noe som ofte fungerer greit. Men disse kan også være vanskelig å vurdere når problemstillingene blir mer kompleks. For fastlegene kommer også disse meldingene på toppen av alt annet som skal håndteres i løpet av arbeidsdagen. Hjemmetjenesten opplever også at tilgangen til fastlegene er begrenset, og også pasientene og pårørende skulle ønske at legene var mer tilgjengelige. Pasienter savner også at noen lager en rød tråd mellom de ulike delene av helsevesenet. Forskjellige diagnoser og mange ulike behandlere gjør at det ofte mangler noen som kan samle trådene og se helheten i pasientens liv. Det er disse utfordringene forskerne vil bidra til å finne nye løsninger på. I samarbeid med hjemmetjenesten og fastlegene i Trondheim kommune prøver prosjektgruppa ut en modell for jevnlig samhandling i videomøter med fastlege, hjemmetjeneste, pasient og pårørende, samt andre aktuelle behandlere. Modellen beskriver hvordan partene skal forberede seg best mulig og gjennomføre møtene på en strukturert måte, sånn at det oppleves så nyttig som mulig for alle. Bedre samhandling med denne modellen skal gi pasientene økt opplevelse av trygghet, fordi helseproblemene blir ivaretatt på en bedre måte. I modellen blir kontaktpunktene mellom behandlerne mer forutsigbare og lagt inn som en naturlig del i deres timeplan. Noe som vil gi dem en bedre opplevelse av kontroll, bedre informasjonsflyt, mer hensiktsmessig koordinering og en mer meningsfull arbeidshverdag. Med denne endringen tror forskerne at fastlegene kan oppleves mer tilgjengelig. For helsetjenesten tror forskerne at dette kan gi mer hensiktsmessig oppgavefordeling, og at flere pasienter vil oppleve økt livskvalitet, sånn man har sett i lignende studier, og at flere kan behandles i eget hjem. PLO Plus er et eksempel på at man kan bruke eksisterende teknologi på å løse utfordringer, og ikke minst bedre utnyttelse av ressursene i helsevesenet.